Sankt Svithun katolske menighet i Stavanger fyller i år 125 år. Og en gruppe med 21 pilegrimer, ledet av sogneprest Pål Brattbakk, har de siste dagene vært på besøk her i Roma. Katolsk.no har møtt dem. Pilegrimer fra Sankt Svithun menighet vandrer i Romas gater. Og de er full av forventning, for stedet de er på vei til er et av verdens mest berømte byggverk. Stedet er selveste Pantheon, den best bevarte bygning fra antikkens Roma. Der møter de arkitekten og romakjenneren Thomas Thies Evensen. Pantheon er et bilde på universet, forklarer han. Og så er det stjerner i taket, så er det hull i taket, kommer solen ned. Det er solen med sine stråler, ingen kan misforstå det. Og gulvet du går på er kront, for det er jordkloden som dukker opp for å ta imot lyset fra himmelen. De inntar Pantheon med andakt, for det vakre og mektige byggverket er også en kirke. Og ved alteret står reiselederen selv. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli, vi lascio la faccia, vi do la mia faccia. Fra første gang jeg kom hit som prest, litt sånn, man er litt usikker, språket er en barriere, var det i hvert fall tidligere. Jeg husker jeg kom hit, og det er ganske mange år siden nå, og ville gjerne kunne celebrere her, for det er en bygning jeg alltid har hatt veldig sansen for. Og det er noe annet å være her inne når den brukes til det den skal brukes til, til gudsdyrkelse, til bedelse. Det har vært uforglemmelige dager for pilegrimene fra Sankt Svithun menighet. Og reisen til den evige stad er en spesiell anledning. Vi feirer i år vårt 125-årsjubileum i menigheten. Så vi prøvde å krydre det med det jeg kan krydre best med. Og en av de tingene jeg gjerne ville dele med de i menigheten som ville være med, var av min kjærlighet til denne byen. Hva tror du vil være det viktigste du tar med deg hjem fra Roma? Altså, det er denne ekstreme spennet i kirken. Fra den daglige hverdagsmessen som jeg er vant med, til den andre ytterkanten med all mulig verdslig prakt og herlighet, både i fortid og nåtid, og se på den enorme spennet i den universelle kirke. Det er noe, men det skulle være godt å komme hjem også til det hverdagslige. Hva tror du vil være det sterkeste inntrykket? Hva er det viktigste som skjer på en sånn tur? Jeg tenker at det er den plassen som vi som kristne kan ha i den verden nå. At vi tar kjærlighet mer sentral i måten vi er mot hverandre. Det har alltid vært det som har betydd noe for meg. Sant? Ikke kun den historien og sånn, men hvem er du mot andre mennesker? Hvor mye kjærlighet gir du? For katolsk ennå har han Roma.